vi i dag med en MTD Optima ME76-maskin, som vi skal ta dere litt igjennom. Det den største snøfreseren til MTD. Den har en motor på 420 kubikk, som yter 10,5 hestekrefter. Den har en utkaster av plastikk, som vi styrer med en joystick på dashbordet, som vi skal kikke litt mer på etterpå. Vi har en lampe i senter på dashbordet, slik at vi også kan jobbe når mørket kommer. Og den kommer jo fort nå på vinteren. På Optima ME76 så er jo fresebredden 76 cm brei. Høyden på inntakshuset er 53 cm. Skovlene, som vi kaller for Extreme Auger, de er formet som en X. Og her har vi tre X'er på hver side. De er formet med noen taggete spår på skovlene for å knuse litt hardere snø. Vi har 6 brytepinner på den maskinen. Vi har en på hver X, som vi kaller det. 3 brytepinner på den siden, 3 brytepinner på andre siden. Trinn 1 på den fresen her, det er jo de skovlene her som tar seg av. Den knuser snøen, leder den inn mot senter, hvor impelleren får tak i snøen og kaster den ut utkastet. For å justere høyda på inntakshuset, så har vi disse sliteskoene her i metall. De justerer vi opp eller ned i form av disse slisesporene. På freserhuset her, så har vi en plastikkspa. Dette er for å rengjøre inn i utkasttuten eller i freserhuset, om det skulle tette seg med snø. Det gjelder spesielt hvis det er en veldig våt og tung snø som kan pakke seg. På den maskinen her så har vi noen store gode dekk. Det er en veldig mjuk gummiblanding på dem dekka her, slik at du har et godt grep mot underlaget. Denne maskinen har både snorstart og den har en elektrisk start. Her kobler vi på 230 volts kontakten og trykker på den røde knappen for å starte maskinen. Når maskinen er kald, så skruer vi på sjåken. Den vrir vi bare fra den siden til den siden. Der er sjåken på, der er sjåken av. Vi har en primer her, som vi trykker 3 ganger på. Så må vi passe på at nøkkelen er skikkelig isatt. Gasshendelen her nede må vi se til at er i halv stilling eller mer. Her har vi dashbordet på maskinen. Det er her vi opererer og styrer maskinen. Vi har et håndtak på høyre side her. Klemmer ned den, så er det drifta på maskinen. Vi har også en hendel på venstre side. Hvis vi klemmer ned den, så vil snøfreseskoveren begynne å gå. Nå så dere kanskje at jeg slapp den hendelen, men den fortsatt holder seg nede. Det vil den gjøre så lenge vi holder driftshendelen nede. Dette gjør at vi har en hånd ledig, så vi kan operere utkasttuten med den ledige hånda. Det er en multi-joystick, som vi kaller den, hvor vi da klemmer inn den røde knappen her fremme. Så kan vi vri retningen på utkasttuten her. Ved å føre joysticken fremover eller bakover, så vinkler vi deflektoren, slik at vi kan velge om snøen skal gå høyt eller lavt. Vi har 6 gir fremover. Og vi har 2 gir i revers. Vi har en lykt plassert i senter her på konsolen. For å svinge med den maskinen her, så har vi noe som heter fingertippstyring. Det gjør det veldig enkelt å håndtere og manøvrere maskinen. I praksis så betyr det at vi klemmer inn den lille svarte hendelen med fingertuppene våre på høyre side, om vi skal svinge til høyre. Det vil frigjøre drifta på høyre side, mens venstre vil fortsette å gå. Maskinen svinger til høyre. For å svinge til venstre, klemmer vi inn fingertipphendelen på venstre side, som vil frigjøre drifta på venstre side. Høyre drift vil fortsette å gå. Maskinen svinger til venstre. Da tror jeg vi bare starter maskinen og prøver den med litt skikkelig snø.